Det var på et skoleprosjekt en gang. Vi skulle spille en kvartett. Vi skulle spille frapp av Rolf Wallin. Men så dukket jo de to andre vi skulle spille med. De dukket jo ikke opp. Så da ble det bare meg og Kristoffer igjen. Og det her var det som var starten på slagverkstuen vår. Ja, vi skjønte fort at, at vi passet bra til å spille sammen, fordi at vi hadde samme musikalske bakgrunn. Vi har gjort mye av de samme tingene. Vi har spilt mye rocketrommet og tar med oss mye av de tingene inn I musikken. Vi har et likt uttrykk, et likt fokus, og vi har sett begge to veldig høye krav til oss selv og til hverandre. Jeg heter Kristoffer. Jeg en slagverker fra Mosjøen I Nord-Norge. Når jeg var 8 år så begynte jeg å spille, og fra da ville jeg egentlig bli rocketrommis. Men når jeg var 15 år så jeg min første marimba, hørte min første marimba, og hørte Sjostakovitsj 5. symfoni for første gang. Og etter det så var det ingen vei tilbake. Mitt navn Bjørn-Christian, og jeg kommer fra Trondheim. Da jeg var veldig ung, så var det faren min som lærte meg å spille tromma. Og siden da så har jeg egentlig aldri tvilt på hva jeg skal drive på med resten av livet. Vi ser på vår stil som virtuos og energisk. Og vi håper at vårt publikum vil sitte igjen med den samme følelsen etter å ha vært på en konsert med oss. Slagverksrepertoaret har så langt noen få mesterverk, men I fremtiden så ønsker vi oss flere. Og vi vil gjerne bidra til produksjon av flere nye, store verk for våre instrument. Sånn at I fremtiden så kan vi spille både de gamle mesterverkene og de nye mesterverkene.